Dette her en kvern. Og dere vet jo at med kvern så har vi korn, og så maler vi mel. Og Grotte veldig flink til å male mel. Så var det gutt, minstom. Grotte, har du lyst til å få litt korn nå? Ja, det har du. Ok. Jeg har korn. Vær så god, Grotte. Kan du male mel? Mal Menja. His feet were falling in love. They were lovers. The feet were lovers. They, you know, they were so in love. And suddenly, something came from that love. Plutselig, så skjedde det noe der også. Oi! The feet made this troll. Føttene fødte et barn. Og det var et troll med 1, 2, 3, 4, 5, 6 hoder. Åh, nei, nei. Jeg vil ikke være en ny mer. I don't want to be in him anymore. Jeg vil ikke være ymer. Vet dere hvorfor ikke det? Fordi gudene drepte ymer. The gods killed ymer, and I don't want to be him anymore. Og grunnen til at de drepte ymer, det var at de var redd for troll. Når han fødte så mange troll, så tenkte de, nå dreper de han, vi vil ikke ha troll. They were so afraid, the gods and the people, for these trolls, so they wanted to kill ymer, because they didn't want any more trolls. Og så skjedde det at blodet i ymer bare fosset ut i alle retninger over trollene og drepte trollene. Alle sammen. All the trolls were killed by the blood of ymer. Nei. Nei, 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 det var rett. She's right. To troll overlevde. Two trolls, they escaped. They went away into a secret place. And there they stayed and made more trolls. Ja, så de to trollene som overlevde, de bare løp inn i tåkeheimen. Og der gjemte de seg, og der fødte de mange nye troll. Og derfor det troll nå. Og synes du at vi skal gjøre det nå? Dette her klippen til Menja. This is hers. And she's very, very proud of this. Yeah, she has made some trolls inside. Hun har sydd en troll hun gjerne viste. Det greit? Ok, det greit. Wow! Men du kan ikke stå og holde den sånn. We need someone to hold it while we are showing this for you. Could you please come? No. Could you? Go on, here, John. Kan du vi kan. Vi. Ja, jo. Ja. Dere tre. Dere tre. Kan holde det. Ja, ja. Go behind here. So everyone can see it. Sånn. Der har vi det. Oi, oi, oi. Her er Elle. This troll is very, very old, and she is the age herself, so we cannot beat her. Elle et gammelt troll, og ingen klarer å slåss med henne uten å tape, for hun alderdommen. Men jeg kan ikke... Well, the trolls made more clay, and they used their heart from a horse just to make it clay. Mokkelkalve laget av leire, og han har hestehjertet for å være levende. Hvordan lyder han? Sånn, ja. Leirelyd. Klarer dere å gjøre det? Mokkulkalve tre mil bred. Ni mil høy og slett ikke sted. Han, av hesten fikk han sitt hjerte, men han føler ingen smerte. For han
Han laget av lange. Dam-duri-dam. Dam-duri-dam. Bra. Men du, den, det Jotunnes konge. This is the king of the trolls. And he is not very afraid now. He's Try it. Ja, bra. Alle gjør det. Karsten, jeg slutt ikke redd. Han hadde noe bare legg. Han skyld, han lur, han farlig. Så du må gå ganske farlig. Når du kommer til huset, han. Da blir vi vann. Thank you.